Jeg jobber med Microsoft 365, med andre ord også Modern Workplace. Jeg jobber jo med Azure til min hverdag. Cloud, reisen ut i cloud for kundene. Største fordelen jeg ser med å samle all Microsoft-kompetansen i ett team, er at vi kan levere ende til ende. Man får et nettverk i avdelingen med kunnskap både i dybden og i bredden. Man kan lettere samarbeide både mot kunder og i prosjekter. Så du kan dra nytte av alle de forskjellige kompetansene som alle ulike områdene har. Microsoft-teamet vårt er unikt fordi det er så ungt og dynamisk, og alle brenner for teknologien. Det som jeg synes er morsomst med å jobbe med teknologi, er at man hjelper folk til at de får en bedre hverdag. Interessert i ny teknologi, og Microsoft spesielt, og det får jeg gjort begge deler i denne jobben, både gjennom spennende prosjekter og bidarbeid. Definitivt de som jobber i teamet. Jeg synes det er alltid veldig artig å møte dem. Det er veldig kule, det er smarte folk, og det er alltid avslappet stemning.